Heresia, heresia. Det er to Å, kommer båter, den, kommer den, kommer den! to båter, Fyr i to satan, båter. fyr i satan. De er Kommer inne på på hver sin venstre side. Der. Og en på Hver sin venstre side. også. Jeg så! Jeg så! Ja! Yeah, buddy! Hallo, pop, pop, pop.